Skulle ikke gjort det. Skulle ikke solgt den jævla gjeldsinspireringen. Jeg visste det var noe stusk, men... Faen. Alt gikk bra. Jeg solgte hundrevis av flasker. Men en dag fikk jeg en telefon fra kremmeren brødrene. Helvete! Broren min har blitt blind på grunn av spriten, ok? Du tuller nå. Nei... Nei, du... Altså, det jeg sikker på at det min sprit som har gjort det. Ja. Ja, nå ligger du tynt an, ok? Åh, faen. Nei, du skal få tilbake penger. Ja, men det holder ikke, for blommeren har blitt blind. Ja, nå bør du gjemme deg, for å si det enkelt. Åh, faen. Hva faen skal jeg gjøre nå? Jeg kan ikke bare stå her og vente på å bli drept. Kremmeren brødrene mener alvor. Jeg må komme meg vekk. Jeg rømmer fra samfunnet. Jeg gikk inn på nettet, på finn.no. Der søkte jeg etter hytter. Jeg fant det til 1,2 mil på Messenalia ved Lillehammer. Jeg tenkte, denne tar jeg. Så ringte jeg kjæresten min, Lina. Hallo, det er meg. Jeg kjøpte en hytte. Jeg må komme meg vekk. Fra byen, med en gang. Plukker du meg opp? Ok, da ses du snart. Tiden var knapp. Jeg måtte skynde meg og hive noen saker i en bag. De kunne være her når som helst. Før jeg visste ordet av det, så var de der. Jeg slang på meg jakka, tok med tingene mine. Og stakk ut bakveien. Her. Jeg synes det virker litt uhyggelig her. Vel, jeg måtte vei for bilen, mens Line varmet opp I den iskalde tømmerhytta. Denne hytten var fantastisk, men noen kvelder senere skjedde det noe merkverdig. Hvor skal du? Nei, jeg skal bare på do. Okay.
Er det noe, eller? Nei, det ingenting. Endelig har jeg fått meg en ny start. Fra nå av skal nok ting bli bedre. Det som om den rene luften renser sjelen, og jeg føler meg klar. Klar for å slå meg til ro på dette fredfulle stedet, mesterlig. Dagene gikk, vi handlet inn varene vi trengte, og slo oss gradvis til ro. Dagene ble til uker, nesten hver dag gikk jeg lange turer, dypt inn I villmarken. Det vakkert, utrolig vakkert. Men hele tiden skjedde det stadig flere underlige ting, mystiske begivenheter, noen mer skremmende enn andre. Et eksempel var da jeg var ute for å ta en røyk. Mørket jeg hadde fått på. Plutselig hørte jeg en lyd. Hallo? Er det noen der? Det var ingen som svarte, og denne stemmen fulgte meg helt til døra. Spennende. Hvem det? Noen dager senere, da jeg hadde lagt meg for å lese, hørte jeg noen skrapende lyder. Hører du skrapende lyder? Nei, hva? Kanskje noe rått? Jeg hører ingenting, jeg. Hører du ikke det? Nå har du drit høyt. Jeg hører ingenting. Yes. Faen, hva dette? Dette måtte jeg finne ut av, så jeg tok med meg kniven, klar for å møte hva enn som måtte være der nede.